I dag jeg med Linn i hennes tankbil Vabbe. Vi på Mellomgarden går ut i Østfold, og vi skal følge prosessen fra pupp til kartong. Følg med. Og her på gården det 80-90 kuer som hver dag skal gjennom melkeroboten, finne sin plass inn i båsen, spre beina, slippe marsjene til, på malle spene og går ned i en tank her, opp i rør, inn videre bort, ned i en tank som vi, da Linn, kobler slangen fra lastbilen på og suger melka inn i tankbilen. Og det som får kua til å gå inn der, at der blir belønnet med en halv kilo kraftfôr hver gang den står og blir melka. Og så trenger den vel å bli melka og noen har melkespreng. Det jo litt ordentlig, da. Fancy. Linn, hvor mange liter har vi hentet nå? 9881. 9881 liter melk har vi hentet fra Mellomgården og bonden Elling. Superkoselig. Jeg har fått nye sko av bonden Elling. Har du sett så tøffe tresko noen gang? Det er det kuleste jeg har sett. Da kjører vi videre. Og jeg tenker på den jobben du har å kjøre rundt med denne deilige, digre lastebilen rundt på vakre veier. Treffe bra folk, treffe bønder, gode mennesker. For en givende jobb. Og det du driver med, det er ikke noe bullshit her bak akkurat. Du driver og sørger for at folk får mat på bordet og melk i kartongen. Det er en fantastisk viktig og bra jobb. Det er veldig trivelig, synes jeg. Hva? Nå er vi på en litt mindre gård, er vi det? Ja. Her skal vi ikke hente så mange tusen liter. Nei. Det blir vel par tre, er det vel her. Da har vi fylt opp noen tusen liter til på gården Kjerpotangen hos Hermansen. Og nå skal Linn og jeg videre til en gard i Vestby. Det er gøy å se hvordan bøndene stråler opp når du kommer, Linn. De gjør det. De er en hyggelig gjeng nå. Kommer og preker litt, altså. Ja, du er en hyggelig jente. Herlighet. Da har vi fylt på enda en gård. Hva heter gården her, Linn? Bonden til Vestby. Her heter han Bonden ute i Vestby. Du, tenk for en rik tradisjon du tilhører med jobben din. Altså, det er nostalgi i det, da. Du kjenner vel på en stolthet at du viderefører på en måte et yrke og en tradisjon som har vært bestanden din. Jeg sier til de som snakker om å gi seg, men jeg kan ikke gi dere. Hva skal jeg gjøre for noe, da? Hva skal jeg gjøre for noe hvis alle gir seg? Kommer jeg til å kjøre rundt her, da, med Vabbe helt alene? Ja. Og det må jeg bare si, Linn, etter å ha vært med deg på en arbeidsdag, så får jeg lyst til å begynne å kjøre melkebil. Dette er både i møte med folka, veiene, operasjon, kjøreteknikken, tallen, alt det her. Dette tiltalte meg enormt. Og med dyr, og med en sånn utrolig samfunnsnyttig oppgave og jobb som du har også. Takk for en fantastisk fin daglig. Takk for alt du har bydd på av levd liv og historie, oppvekst, reisen, veien, alt mulig. Linn og jeg har fått praten til å gå så bra at vi har ikke nevnt ordet hund. Og er det noe Linn virkelig kan, så er det hund. Hun har til og med en sånn jakte på løv. Hva heter den hunden? Rhodesian Ridgeback. Rhodesian Ridgeback. Det har han. To av til og med. En stygg og en pen. Det har vi ikke snakket om. Men vi snakker om alt annet, så får vi en podcast som blir på veien. Og bli kjent med Linn som kjører melkebil for tiende.